synes du mat- og kosttilskudd har blitt dyrt i Norge? Ta da en herretur til Svinesund, der du i tillegg til billig mat også får kjøpt alt du trenger av kosttilskudd hos helsekostbolaget, som ligger lengst inn i gågaten ved gamle veteranen på Svinesund, og som er åpent fra klokka 10 til 19, 7 dager i uken. Med uslåelige svenske priser består sortimentet blant annet av kosttilskudd, treningsklær, hudvårdsprodukter, helsekost og CBD-olje. Verdt å nevne er at styrken i mange vitaminer er mye bedre enn her hjemme i Norge. D-vitamin for eksempel kommer med opp til 125 mikrogram. Med et stort og veldig bredt sortiment finner du alltid det du er på jakt etter. Og når man topper det med kunnig personal, personlig service og uslåelige priser, så blir du alltid en meget fornøyd kunde. Helsekostbolaget lagerfører mange anerkjente varer og merker som ellers kan være vanskelig å få kjøpt i Norge. Et godt eksempel er Trained by JP. I hele april måned får du 20% rabatt på alt av vitaminer og mineraler om du oppgir kodeordet Gymbros. I tillegg har du som alltid også 10% rabatt på resten av sortimentet. Da står jeg med her med ingen mindre enn muskelbunten, Espen Berg. Hallo. Hyggelig å se deg i virkeligheten, Andreas. Ja, takk i like måte. Det er faktisk første gangen vi møtes det her. Ja, det er det. Vi var over Zoom og YouTube live sist på Gymbros, så hyggelig å se i virkeligheten. Det var veldig gøy å ha deg med, og kommer garantert be deg om å bli med flere ganger. Jo, takk, takk. Jeg stiller opp. Vi må jo snakke litt boligbukser. Du har liksom innført 80-tallet på nytt. Hvor kom ideen ifra? Altså, jeg har jo på en måte alltid, før jeg drev med TikTok og sånn, så har jeg liksom brukt det da på gymmen for meg selv og sånn, så kom bare en idé at hvorfor kan jeg ikke produsere det selv og selge? Og det er jo mange som, det skiller seg litt ut, og det er gøy, og noen sånn som trener på 80- og 90-tallet får jo nostalgi, og det er mange eldre som kjøper det her sånne bukser også, for de vil liksom se tilbake til tida. Så, nei, det skiller seg litt ut, og jeg synes det er kult. Det er mye treningsklær, jeg er ganske likt. Svart og hvit, og så bare bytte forskjellige logo, men når du ser de buksene her og sånn, så er det muskelbunt 2023. Men du sier du brukte det selv. Gikk det? Det må ha vært vanskelig å få tak på nå i dag. Ja, det er akkurat det. Jeg bestiller fra USA og så Amazon, og så blir det veldig dyrt da. Med mindre du kanskje kjenner noen som har bukser som 30 år gamle da, så bestilte du fra USA, og da ble det ganske dyrt, så kult kan produsere noe og selge her lokalt da. Så det går veldig bra. Hvordan har det blitt tatt imot? Kjøper liksom dagens ungdom, den nye generasjonen, går de tilbake til 80-tallet og bruker de klær, eller? Ja, de gjør det. Først, noen kjøper kanskje bare for å støtte meg eller bedriften, businessen og sånn, men noen synes det er dritkult også. Det gjør det. Så det er absolutt alt fra 14-åringer til 60-åringer som kjøper. Ja, det er kult. Det er kult. Du fortalte jo når du var med på podcasten TikTok-kontoen din, ikke sant? Det bare startet som en moro-greie, og så eksploderte det. Ja. Fortell litt om det igjen. Det er veldig raskt å få eksponering og spredning og sånt på TikTok. Det fant jeg fort ut, men jeg bare skjedet meg og tullet tøysevideoer med bæsj i spromp, og så nå er jeg plutselig en gründer og selger bukser, så det er mye muligheter man kan få ut av det. Men startet med kjedsomhet, og så kan man jo få et veldig bra, spre gode budskaper og sånt på TikTok, for det er veldig stort publikum da. Så det var det startet med. Litt tilfeldig, men ja. En ting som jeg synes som du gjør utrolig bra, det er du er en veldig god ambassadør. Du er veldig nøye med det at folk skal være liksom snille med hverandre, det skal liksom ikke være noen styggedom da, om man sier det sånn da. Er det noe du hele tiden vil fronte på en måte? Ja, det vil jeg. Altså, med muskelbunt så er jo mange som følger meg sånn, er jo interessert i trening, men felles for alle kan jo være hyggelig og greie, men det kan liksom, det er jo 70-åringer som følger meg, som ikke er interessert i trening, men bare synes jeg er hyggelig og greie, og kanskje fin forbilde for barnebarna deres. Så, nei, det er noe vi felles kan bidra med å få et bra samfunn da. Og ikke bare fortelle hvordan man kjører biceps curl, bruke TikTok til det, men også inkludere alle i samfunnet da. Så da må man få flere følgere også. Hadde jeg bare lagt ut om mat og trening og kosthold, så hadde jeg vært litt mer for spesielt interesserte. Da hadde du vært en i mengden. Da hadde jeg vært en i mengden, men så skiller man seg litt ut. Ja, ikke sant. Du, som jeg sa til deg i sted, du begynner å komme i skikkelig god form nå. Jo, takk. Når får vi se deg på scenen? Kanskje neste år. Vi får se hva tiden bringer. Vi får se hva tiden bringer, men sist jeg spurte deg, så var det, da var det uaktuelt. Ja, jeg blir litt mer motivert nå. Det er, men da gjør jeg det. Jeg vet, hvis jeg går på scenen nå, da håper jeg andre som tenker også at da har jeg gjort mitt beste, det jeg kan.
hvis det er noe som er bedre enn meg, så er det helt fair. Men da vet jeg at jeg kan slå meg på brøstet, og jeg har gjort alt jeg kan. Men da blir det mer sånn for kanskje å ta med følgerne og for opplevelsen og sånn da. Ikke når jeg regner ikke med å gå til Mr. Olympia og satser ikke liv og helse på å stille Olympia, men for moro skyld å ta med litt folk på det og opplevelsen da. Det er absolutt. Jeg skal gå på scenen for jeg dæver. Det er klart om det blir til høsten eller våren. Det vet jeg. Få se hva tiden bringer. Jeg gleder meg til å se. Det skal bli veldig gøy. Takk for det, Andreas. Du får et stort lykke til med standen i dag. Jo, takk for det. Det er brått ser du mange som tusler rundt her med sånne bollebukser også. Jeg håper det. Ja. Tusen takk, Andreas. Lykke til du også. Takk skal du ha.